Ved kommunegrenser mellom Haugesund og Karmøy ligger et kjent hotell med mange navn. Turing Motorhotell, Motorhotellet, Parkhotell, Henderson Park Inn og nå Radisson Blue Hotel Haugesund. Et hotell som mange haugalendinger har vært innom siden det åpnet i 1972. Der ute lå det jo ute på prærien, det var jo ingenting annet her. Det var jo bare to etasjer til å begynne med, eller tre ble det vel. Og så ble det andre bygd på etterpå. Ja, her er reisende, det var jo charmerende karer, vet du. De hadde alltid noe å by på. Så første etasje, det var rett ut på plenen. Så har du glemt å gå til? Ja, når jeg kom tidlig på morgenen, det, så det var store strømme damer ut på plenen. På høyhelt det hele her og greier, vet du. Der, her kom damen ut om morgenen. Like fint der. Kjekt at de har bevart denne her plenen her. Arkitekturen, det er brutalismen. Det er arkitekt Lea som har tegnet hotellet. Og når de spilte inn serien Lykkeland for NRK, da ble vi kontaktet av deg, og deler av innspillingen ble gjort her på hotellet. Dette hotellet her ble bygd med det største airconditionanlegget i Norge. Man kunne fryse ned hele restauranten. Men når jeg begynte der ute, så var det jo der den, du har den... Den heter gymnastikk-saken som ligger der ute nå. Der var det bensinstasjon. Og der møterommet ligger helt sør, der var det forretning. Kolonialforretning. Og svømmebasseng på et hotell, det var jo litt spesielt. Ja, det er jo like fint bassenget. Men det var jo et turisthotell. Og et turisthotell så måtte du ha litt mer. Lekerom, du måtte ha hage blant annet og så videre. Det var jo derfor du har den store hage. Den har jeg klippt mange ganger, du. Å Gud, hjelpe meg. Det er fine, da. Nei, det var en dansk kjøkkensjef der. Han hette Finn Larsen. Vi hadde tyske kokker, norske. Pluss at det var vel en av de beste konditorene på Vestlandet. Så det er klart at det var et veldig godt lag på kjøkken. Ja, altså baking for barn, det var jo litt spesielt, for det var jul. Og da var det sånn at alle barn, de fikk først var familiefilm, så gikk de ned for å lage kaker og ta med seg påser hjem. Så det var skikkelig artig. Hotell har selvfølgelig alle rettigheter, og i baren kan de få servert en forfriskende drink på vei ut til et slag minigolf. Shaken Bar, den var jo lagt som en, det skulle forestille på en måte at du var i syden. Det var jo seil i taket, stoler som var bambusstoler, bambusbord, og hele bardisken var jo lagt av bambus. Og du fikk da alle drinker og alt mulig der nede. Men politimesteren i Haugesund var ikke fornøyd. Og da ble vi enige om at det ble trykt opp lapper. Og på lappen som de måtte trekke og levere til bartenderen, der sto det: «Jeg erklærer herved på ære og samvittighet at jeg er bosatt i Karmøy kommune og kan få bli servert drink.» For dem som foretrekker mer svingende rytmer, kan et besøk i Park Lane Club anbefales. Et diskotek av internasjonal standard, en virkelig attraksjon. Vi så at i Haugesund så var det ingenting for ungdom. Og vi visste jo at diskotek, det begynte jo å komme. Og da ble det bestemt å lage et diskotek, og det var klubben. Du gleder deg til å gå på jobb. Enormt tekke folk. Når jeg kom klokken 7, så var det kø helt til døra her. Ja. Og det som ikke var kommet da, jeg måtte bare stå i kø. Og stå i timer hvis jeg kø. Ja. Nå slukte de inn på en halvtime det som stod i kø, og så var det stengt. Ganske godt forhold til det, følte jeg. Det er en gjesten som gikk. Jeg visste hva det heter. Jeg visste hvor de satt nede. Og da kunne komme andre inn og spørre om det og det var der. Og sa jeg nei.
De har ikke kommet ennå. Men jeg husker en gang det var Vea, han savnet alltid. Og kompisen hadde knyttet sammen skoene. Og så vekte han. Da kommer taxien. Hver gang reiste han seg opp og på trynet, vet du. Skoene hang sammen. Og Karmøybuen var jo fast her, det var noen åkrabuer, vet du. Jeg tror Pina hadde de bodd her borte nærmest av og til. Det var... Det var maskinhotellet. Maskinhotellet, ja. Det var de som brukte opp alt. Du har ikke penger til taxi. Hentet at jeg måtte kjøre det inn. Hvis kameraterne og de var foran, og de hadde hotet seg veks, så måtte jeg kjøre det inn. Eller måtte jeg gjøre det. Ja, jeg må fortelle om den store inntektskilden til kontorsjefen som kom. Det var den der gummiautomaten, for den var stadig vekk tomme. Det var vel ikke helt sturent i Haugesund da, å drive med strittis, for å si det mildt. Det var ikke det. Susanne, var det? Ja, det var Susanne, ja. Gikk bare på Susanne. Vi snakket med henne i hele byen. Ja. Det var kø på å kjøpe henne. Å, Gud gjør det, jeg, ja. Det var ikke noe vulgært over det, for å bruke det uttrykket da. Det var relativt pent. Ja, i 1987 da, så åpnet vi Henderson's Airport Hotel. Ja, også min mor, hun var jo veldig fremsynt, visionær på alle måter. Hvordan skal vi få dette hotellet til å bli lønnsomt? Hvordan skal vi få butikk ut av 37 rom? Og da må vi snu litt på det. Og hun valgte da dette med resepsjon og bar, den slo hun sammen. Dette med sengatepper, tjukke, tunge sengatepper, for å gjøre det lettere for stuepikene, så valgte hun da å dele sengateppet i to, som gjorde at det var lettere å håndtere. De var så nytenkende og så dette med helt andre øyne. De så det gjerne mer sånn fra gjestens side. Sånn, hvordan vil du ha det når du kommer på et hotell? Altså, i 92 så kjøpte vi da Park Hotel, som da ligger i Ystadveien 1. Hotellet skulle gi gjestene en opplevelse. Når du kom inn, så var det fint kunst på veggene. Det var møblemang, alt var veldig... Det var veldig gjennomtenkt, da. Jeg var veldig opptatt av at dette skulle være kvalitet, skulle være ordentlig, sant? Det skulle være skikkelig. For noen år siden så kom vi jo inn på dette med tanken, hvordan ser vi for oss fremtiden? Og spesielt i hotellbransjen, da er det jo store endringer på gang, og det har skjedd mye. Og spesielt da Radisson Blue, vi har jo Radisson Blue på taket her, og det forplikter. De forventer jo et produkt som tilfredsstiller dagens standard og krav. Altså, dette med modernisering har vært viktig, og vi har gått noen runder. Alternativet var jo gjerne også, ok, la oss ha hotellet som det er i dag, la det bli et asylmottak. Det kunne blitt et knallflott asylmottak, absolutt. Men det var ikke det som var ønsket, så da valgte vi å spinne litt videre på den ideen om å modernisere hotellet, for det til å bli noe helt unikt. Dette er for beboere som ønsker å flytte inn og ha tilgang til alle disse tjenestene som kommer i forbindelse med Turing Park Terrasse. Her blir det kolonial, det blir velvære, det blir spa, det blir frisør, det blir barbershop og blomsterbutikk. Dette konseptet blir omringet av en nydelig park med grøntområder som en kan oppholde seg i. Altså det er godt gjennomtenkt og godt forankret.
Så, men det, den lysten å få det til, den er veldig, veldig stor, da.